action. Da var vi i gang igjen da, Andreas. Da er vi i gang igjen, episode nummer tre. Dette her, Tara. Det går så det ligger inn her. Ja, det er knallgøy. Nå har vi til og med fått litt lyd. Ja, jeg håper det fungerer da, men det ser vi etterpå når du skal redigere. Ja, vi gjør det. Så vi er veldig klar over at lyden forrige gang ikke var helt top notch, og lyd er ekstremt viktig når det... Nå viser det seg også at folk har veldig lyst til å ha denne som en podcast, og da er det jo bare lyd. Det er jo utgangspunktet en videopodcast, men vi kjører begge deler. Så jeg har drevet og forsket og ordnet litt denne uka som har vært for å prøve å finne ut hva jeg gjør med lyd. Så det lokale vi er i her nå, det er stedet hvor jeg leier. Så her har jeg kontorer og bruker som studio og så videre. Og i tillegg så er de gutta som driver dette stedet her. De driver med konserter og lyd og konferanser og det ene og det andre. Så de har jo en masse lydutstyr. Så jeg har vært litt der, kan vi få? Og det har ikke vært noe problem. De har bare sagt, ja, kom igjen, ta, bruk mikrofonene våre. Vi har fått et miksebord her borte, og jeg tar opp til Mac'en og det ene og det andre. Så nå prøver vi, og så satser vi på at det skal bli mye bedre. Vi er jo helt ferske på dette, men det kan jo bare bli bedre. Det kan bare bli bedre, og jeg er jo liksom den visuelle og bildemessige biten har jo liksom vært sånn, ja, min sånn hovedgreie. Men det viser seg jo at podcast og videocast, det er faktisk bildet er underordnet. Ja, faktisk. Lyden er faktisk det viktigste. Absolutt. Så vi får bare satse på at dette funker, og hvis dette funker, så blir dette litt sånn oppsett vi kjører. Og det er en ting som vi har sagt helt fra begynnelsen, at lyd er en ting som vi skal fokusere på, at den skal være bra. Ja, den må det. Ja. Så nå håper vi. Ja. Uka da? Ja, jeg skulle akkurat til å spørre det samme. Uka mi, den har... nei, det har egentlig vært det vanlige. Jobb og trening. Litt rolig med trening denne uka. Jeg har hatt sånn deload, rett og slett, så jeg har trent veldig, veldig lett. Ja. Fruen klarte å bli syk her i sluttet på forrige uke. Skikkelig influensa, så jeg går egentlig bare og venter på å bli syk selv. For det blir jo som regel når hun har vært syk. Du kan håpe det er dette fæle viruset. Ja, det har hun sjekket, så det var det ikke. Det var vanlig influensa heldigvis, men hun har vært dritdårlig rett og slett. Ja. Så jeg håper jeg ikke får så ille. Ja, jeg har også vært Ja, du hadde en runde du også. Jeg har vært dritdårlig. Ja, bokstavlig talt. Ja, jeg var kjempeuheldig og spiste lunsj ute hos en kunde. Hva du spiste da? Jeg spiste sånn karbonadebit opp noen potetsalatgreier og sånn fiskepuddinggreier. Og det gikk ikke mer enn typ halvtime, og så begynte magen bare... Fy faen, det er så jævlig. Jeg tenkte, nei, hva var dette for noe? Jeg jobbet meg gjennom dagen, ja, ja. Når jeg kom hjem. Ja, da var det rett på porselena, altså, med bøtta i handa, og der satt jeg resten av kvelden. Var det begge veier, liksom? Begge veier. Ja, fy faen. Og det var altså helt... Og det varte nesten i tre dager, så det er første dagen i dag jeg kjenner at jeg liksom har ordentlig sulten igjen, liksom. Mm. Jeg spiste den lunsjen da, sånn i 12:30-tiden på onsdag, og fra onsdag til fredag kveld, så kan jeg telle liksom på tre fingre hvor mange måltider jeg har klart å få i meg. Det er ikke noe rart å bli slapp da. Raste det noen kilo da? Da må jeg si, det er defen der. Ja, ikke sant. Heldigvis er det over nå. Men det var ikke noe kult. Det var ikke det. Nei, fy fader. Så en annen ting jeg må nevne, det er at jeg har bakt mitt eget snus. Ja, det sa du det. Jeg sa, what? Yes. Så det er første batchen nå, så det blir 2,5 kilo hjemmebakt snus. Det skal bli veldig spennende å se hvordan det blir. Ja, det... Før så er det broren min, han har laget til meg da, så jeg har fått det han, ikke sant? Du har prøvd det. Jeg har prøvd det, så det smaker helt greit. Ja. Og i hvert fall til den prisen. Det er mye billigere enn vanlig. Nå skal jeg ikke sitte her og gjøre reklame for snus, men jeg måtte bare nevne det. Det er jo litt kult da. Ja, det er litt morsomt. Det har jo vært andre ting som har skjedd i den treningsverdenen denne uka. Ganske store ting på Arnold's for eksempel. Ja, jeg så noe før jeg dro at det var William Bonack som vant byggingen. Mm. Dexter på andre, Remy på tredje var det vel? Ja. Og vår gode venn Haftor, Monstre, ja. Vant for tredje året på rad, tror jeg. Tredje året på rad. Ja. Sånn snakket vi jo litt om han sist, når han nettopp. Var på FEFOR og så videre. Ja. Og hvor svær han var da. Nå så jeg akkurat et klipp her, Arnold står og intervjuer han. Det er helt sykt, altså. Ja, men de andre strongmennene ved siden, ja. Og han ser små ut, altså. Alle ser små ut ved siden av Haftor.
Så det, så hvis han i området igjen en gang, skal jeg jagge med å få han inn i podden der, altså. Mm. Det var kult. Ja, ja, det må vi få. Da fyller vi rommet med Haftur. Ikke sant. Det klart han har blitt big man, men never say never. Never say never. Ja, det var fyrt, men han kunne løfta 465. For i marken, ja. I marken, ja. Ja. Han åpnet jo på, var det 435 eller noe sånt der. Men han tok jo bare to løft, for han trengte, for det var, det var ingen som var i nærheten. Så det, de safe jo. Ja. Ja. Nei, han er utrolig stark. Jeg tror han kommer ta Eddie Hall sitt på 500 snart. Det er jeg ganske sikker på. Og Eddie lyfter jo med drakt, mener jeg husker. Og Haftor nå da 465, ganske så lett uten drakt. Ja, så vi hiver på han en drakt og... Fy faen. Nei, det er helt et halvt tonn altså. Overmenneske. Så det er ikke noe tvil om. Nei. Nei, det er kult. Det var jo selvfølgelig litt nedtur i forhold til Expo og sånne ting også. Vi har jo denne, det viruset som går rundt nå. Mm. Og selv er jeg litt sånn, jeg har vel hele tiden vært litt sånn, herregud, dette her er hysteri liksom. Men det er klart, man blir også litt preget av det og tenker på det. Jeg kjenner det selv. Ja. Har liksom lest om en del folk som, de som har hatt dette viruset. Noen har jo ikke hatt det så ille, men de som har hatt det ille, det høres jo helt forferdelig ut. Ja. Det er ikke noe man har lyst på, selv om jeg tror ikke jeg ville dødd om jeg fikk det. Ikke syk og ikke gammel. Nei. Så jeg er gammel, men jeg er ikke så gammel. Nei. Så, det beste likevel, er å ikke få det. Det beste er å ikke få det. Og det er klart, det går jo utover det. Nå ble jo Expo på Arnolds ble jo avlyst. Diger sånn internasjonal bilutstilling som er årlig i Genève avlyst. Og selv lagde jeg en kjempekul video, en film, en sånn, hva heter det for noe, musikkvideo for et stort firma her i byen. Som skulle ha en diger reveal på dette her. Og de investerte i lage låt, jeg lagde en dritkul videofilm på det og hele pakka. Nå ble den bare, nei, vi kan ikke reise fordi at vi kan ikke risikere å bli stående i karantene når vi kommer hjem, ikke sant? Nei, ikke sant. Så det er mye som skjer. Jeg spurte også Elise, presidenten i forbundet vårt, om hun viste noe om, altså ville dette ha noen betydning på våre eventer? Ja, ikke sant. For vi har jo nå Sandefjord Open som er rett på, og så er det jo ikke minst GP og Elite Pro-konkurransen som kommer i slutten av mars. Nei, april. Ja, april. Slutten av april. Slutten av april. Ja. Og foreløpig så har ikke de noe som viser til at det vil gå utover det, men kan du selvfølgelig ikke garantere noe. Nei, det kan bli mye forandringer der. Ja, det kan det. Ja. Och sen bara hvis man nå skulle bli syk då grejt nog men man överlever ju och de här tingen och kanske inte blir så immare dålig men du blir ju faktiskt satt i karantän hemma i 2 veckor är det väl? Ja, det gör det. Så för min del så hade det i alla fall varit kris. Ja. Alltså jag driver för mig själv, vem är det som ska göra jobbet? Du får inte någon sjukpengar du. Får inte sjukpengar nej. Så det är personligt men oavsett så är det en superkip grej. Ja. Så nej. Kryss fingrene for at vi slipper det altså. Ja. Men jeg merker jo, nå var jeg fotografert på en konsert i går. Jeg var jo litt sånn greit å holde seg litt i hjørnet liksom. Du kliner ikke med alle jentene sånn som du gjorde før. Nei, det gjør jeg aldri. Ja, det er bra det. Så, nei, det blir litt sånn. Ja. Vi har klart å få noen gjester i dag også. Det har vi. Jeg kan jo presentere hun ene litt, i og med at det er en venninne jeg har kjent i flere år. Mm. Lise Marie Sommerstad. Mm. Hun debuterer i år, og hun er politiker. Hun er murer. Så hun har jo veldig, det var litt av hvert det. Ja, og hun er jo tidligere modell, tidligere aktmodell. Og hun hadde faktisk et TV-team fra Russland på besøk for 2-3-4 år siden eller noe sånt. Kan høre med Lise etterpå akkurat hvordan det var, men fordi de syntes det var så spennende med en ung jente som hadde alle disse greiene da. Ja, og nå skal hun da konkurrere i fitness. Det er jo kult. Så hun kommer etterpå. Och så kommer Alexander Holtan, en kar som jobbar som brandman, är jag rimligt säker på. Känner han inte sån väldigt gott. Då blir vi kjent med honom. Då blir vi kjent med honom. Han i vart fall har stilt i mensfysik och ska nå stille igen. Så han är på full uppkörning och utifrån bilder han har lagt ut så ser formen väldigt bra ut. Spännande. Då är det väl egentligen bara att pröva få det in i studio. Ja, kom igen. Så bra. Thank you.
Hei, Jon. Velkommen. Takk, Andreas. Ja. Dere kan vel begynne med å presentere dere? Damene først. Damene først. Ja, jeg heter Lise Marie Sommerstad, er 28 år gammel. Jeg rekker å stille som 28-åring med sånn 2 dagers margin. Så jeg er ganske fornøyd med det. Jeg jobber som murer fulltid og studerer byggingeniør på fagskolen i Telemark fulltid. Og er på prep nå. Jeg er folkevalgt på fylkestinget og i kommunestyret. Litt av hvert da. Jeg må bare spørre, murer, hvordan kom det seg at en jente er murer? Eller begynner som murer? Jeg var daglig leder i en flisbutikk. Og innså at jeg har ikke noe utdanning, og butikkjobb er usikkert. Altså, du har på en måte bare jobb frem til butikken går konk, eller du klarer å liksom... eller du klarer å holde deg i den jobben, da, men du har på en måte ikke den sikkerheten som du har hvis du har en utdanning. Mm. Og så syntes jeg det var gøy å legge flis og styre, så da sendte jeg bare noe mail til de murmesterne jeg kjente rundt og spurte om det var noen som trengte lærling. Og så begynte jeg å mure, og så fant jeg ut at jeg er ganske god på ruiner. Så jeg er spesialist i kalkmurrehabilitering og ruinkonservering. Det er jo greit i Vestfold, da, for her er det jo ja, viking-shit. Ja. Ja. Det har jo vært mye oppe på Slottsfjell og restaurert og sånn der oppe. Men det er jo ganske... Altså, det å ha et sånt yrke, det er et veldig fysisk yrke. For det første så er det jo et manneyrke i utgangspunktet. Ja. Er det ikke mange jenter som kolleger jenter, regner med? Vi er 12 aktive svenner ute på byggeplasset i Norge. Det er ikke gærent det, da. Nei, da. Så det er jo noe, men det er jo et fysisk arbeid, så grunnlaget for din fysikk ligger jo også i yrket ditt på en måte. Du bærer jo stein og mur og skitt hele dagen, liksom. Ja, så, det er jo... Så det er jo der liksom den... Du er jo sterk, det vet jeg, og jeg kjenner deg jo. Så vi har jo tatt masse shoots og så videre opp igjennom. Men det er klart du har hatt en enorm utvikling på fysikken din. Men sterk har du liksom hele tiden vært. Så det ligger jo der. Men det å være på en såpass streng diet og skulle konkurrere i... Hvilken klasse skal du forresten? Jeg skal stille i body fitness. Ja, body fitness, ikke sant? Og det å gå på diet og gå på minus når man skal fly rundt og bære på tunge stein, det er vel ikke akkurat kult? Det er verst å gå ute, faktisk. For nå har det vært surt, kaldt, og du er kald. Og en ting er på en måte å gå ut og gå cardio en time om dagen. Mm. Det er ikke så på en måte ufyselig kaldt, men det der, når du blir sånn beinkald, så samboeren finner meg sovende på gulvet foran ovnen, liksom. Sammen med bikkene på kvelden, fordi da har jeg sovnet der, fordi jeg var så kald. Du har 2 svære bikker, sånne hårete dotter, da. Ja. Så det er klart det er jo litt hyggelig. Samoyed eller noe sånt, ikke? Ja, en samoyed og en finspets. Ja. Så det er klart han finner meg jo sovende foran ommen på kveldene da, fordi jeg er sånn gjennomgående beinkald liksom, så det er egentlig det verste. Og det er vel en stor forskjell til veldig mange andre som er i din situasjon. Veldig mange jenter er jo, veldig jenter og gutter i den alderen, er jo ofte også studenter og den biten der. Og det er klart, man får kanskje litt perspektiv på det om at du går ut og så tar seg en kardiotur, eller måtte være ute og jobbe i vind og regn og snø hele dagen. Mm. Så jeg vil jo si at det er en større greie. Altså, et pipelement veier mellom 60 og 80 kilo, uansett på en måte hvor, hvor lavt du ligger på kalorier. Da. Så de blir jo bare tyngre. Jeg synes jo de bare blir tyngre og tyngre, de der på ballen. Nei, på ingen måte. Og en betongbøtte veier på en måte 40-50 kilo da, du har jo med deg 2 av dem, så det er klart at... Det er strong woman-greier da. Jeg får spise ganske mye mat da. Ja, det er klart, du ligger jo ikke like lavt som de som ikke er like aktive antageligvis. Er det sånn cardio, du kjører ikke noe særlig cardio i tillegg, eller? Gjør du det? Jo, jeg har kjørt, eller disse bikkene må luftes da. Så vi har liksom... Vi har... Ja, men det er sånn alt det. Men du ser det ikke sånn cardio, du ser det bare som at du skal... Jeg går ikke en time på mølla liksom, det gjør jeg ikke. Nei, ikke sant. Det er fordelen med hunden. Ja, det er... For du må gå ut uansett. Og så mener coachen min at gulvvask på 300 kvadrat med gårdshus er cardio, så da... Ja, nettopp. Ja, hun er gårdskjæring i tillegg da. Hun er jo... hva heter det for noe? Sånn... Jeg er odelsjente. Odelsjente, så... det.
Datteren til ordføreren i Andebu. Den siste ordføreren i Andebu. Ja. Så hun har liksom den, og der kommer jo den politiske greia hennes inn også, ikke sant? For der er jeg også kjempeaktiv. Mm. Så, men mer om Lise etterpå, vi har en firefighter her også. Ja. Det er jo meg du sikter til da, Jon. Jeg er ikke firefighter. Jeg får presentere meg da. Alexander Holtan heter jeg. Jeg er noen år eldre, 32 år ung. Mm. Som sagt, jobber med brann og redning. Familiefar, to barn på 8 og 7 år. Ja. Og jeg skal kjøre nå da min andre sesong i mensfysik. Ja. Pluss 182, den høyeste klassen. Mm. Den verste klassen, den beste klassen. Ja. Så det blir, jeg har hatt nå, jeg debuterte jo i 2018. Ja. Så det er høstsesongen der. Så halvannet år siden da. Så nå er jeg klar igjen. Ja, det er tøft det å gå på igjen såpass. Ja da, men jeg føler jo at, at nå var det på en måte på tide igjen. Ja, så. Men da var det gøy da. Det var gøy, ja. Og så glemmer du alt det som er jævlig vondt. Og så husker du det som er gøy og kult da. Heldigvis er vi mennesker laget sånn. Yes. Det er sånn som tida i forsvaret for eksempel. Ja, ja. Husker jo ikke alt det hatet, alt det venting og den driten. Husker bare det som var kult. Ja. Så vi er laget sånn at vi husker det som er ålreit. Jeg tror det er greit, ja. Det tror jeg er veldig, ja, greit. Det var nettopp det jeg skulle til å spørre om du liksom sånn hadde lagt ifra deg om tankene om hvor vondt og jævlig det faktisk er. Ja, kan være på diet, eller, ja, er, hvis du skal i skikkelig god form. Ja. Man klarer å glemme det fra gang til gang. Ja. Heldigvis. Men det er jo, det er også en tøff jobb, kan være i hvert fall. Ja, jobben min, ja. Å være brandmann. Tidligvis, så er det. Og glaner, da. Ja, jeg er jo ikke enig. Ja. Det er jo på en måte oppfatningen, da. Så, ja. Men tidligvis så er det krevende. Ja. Men vi har mange fine dager, så det, jeg tenker det. For meg så går det greit, og så tar jeg meg noen uker ferie rundt konkurransene nå, sånn at jeg er på en måte 100% skjerpet på de konkurransene. Ja. Det er Sandefjord og GP som er liksom greia, eller? Ja, det blir begge deler. Så jeg kjører på en måte inn i Sandefjord nå som om det er det eneste. Går all in på det, og så er det bare nullstille etterpå, uavhengig av, eller uansett hvordan på en måte utfallet blir der. Og så er det 3 uker da til GP. Ja. Så det blir gøy. Ja, det er ikke noe tvil om at det blir gøy. Nei. Er det sånn brandmann som bor en uke på en av, at du bor på stasjon? Jeg bor på stasjon, ja, men ikke, jeg jobber døgnskift, så jeg på en måte er på i 24 timer. Okay. Og så i helgene så er vi på i 72 timer da, fredag til mandag. Ja. Men ikke en uke om gangen, det er jeg ikke. Hvor er den? Hvilken brandstasjon? Det er Porsgrunn brandstasjon. Porsgrunn? Ja, jeg bor i Porsgrunn. Ja. Det gjør jeg. Og så har jeg så vidt begynt med å ta på meg litt jobb innenfor psykiatrien nå i det siste også. Så det var litt sånn dårlig. Det har blitt enda mer jobb nå samtidig med prep da. Så jeg har kanskje ikke... Det var ikke så lurt kanskje? Ja, jo, det er veldig gøy. Det er spennende, så det... Men det er travle dager i hvert fall. Ja. Ja. Det går tiden fort i hvert fall. Ja, det gjør det. Preppen denne gangen da, i forhold til siste gang, har du kjørt akkurat samme opplegg, eller har du forandret? Jeg har kjørt ganske likt opplegg. Jeg styrer jo dieten min 100% selv. Mm. Og en av de få som gjør det? Ja, så får vi se på en måte hvordan det ender ut da. Da kan jeg ikke skylle på meg noen andre enn meg hvis det går dårlig. Jeg føler jeg er godt i rute i hvert fall. Ja, det ser så veldig bra ut i forhold til bilder i hvert fall. Jo, takk. Så det går egentlig greit. Føler jeg er i rute. Gjorde du det selv sist gang også? Nei, da stilte jeg for en annen klubb og hadde mer input i hvert fall. Så på en måte jeg styrte delvis selv, og nå kjører jeg det helt selv. Så får jeg litt stille for Team Fit for Flex den gangen sesongen her. Mm. Og får på en måte, jeg sperrer jo selvfølgelig litt med de, og på en måte siste peak week og sånn, ja, der blir du litt blind, så da trenger du noen til å styre da.
Men preppen ellers fra dag 1 og frem til da, den har jeg kjørt helt selv. Det team, er det et stort team eller lite team? Eller? Lite. Lite, hvor mange ja. Er det som skal være med nå? Nå er vi vel, den sesongen her, så tror jeg vi er 3 stykker totalt. Ja. Alle i mens fysikk. Ja, ok. Ja. Så. Er det Shante og de? Shante og Fredrik, ja. Ja. Så det er jo, Shante og Fredrik er jo dattera og svigersønn til Mr. Sandefjord Open Geir. Ja. Mr. Hansen himself. Yes. Yes. Det er det. Hvem er du stille for? Jeg stiller for Training Day i Tønsberg. Hva er det som bestemmer når man liksom, sånn skal finne ut hvilket team man skal gå til? Hva var det som fikk deg til det teamet for eksempel? Jeg bytta jo team underveis, og det jeg nok på en måte la mye vekst på da, var på en måte erfaringa Erik har stilt selv. Jeg har gode venner som har stilt for Erik, som var litt sånn, det er Erik du må snakke med. Og Erik har på en måte en type approach til det som er veldig levelig da. Altså det skjer mye rundt meg hele tiden, ikke sant? Plutselig er jeg 3 dager på hotell, ikke kjøleskap. Og matboksen min ligger i bilen hele dagen, så hvis jeg synes, altså frossen agurk og torsk er ikke... Men på diet er faktisk det meste godt da. På diet, grus er godt nå på... Ja. Men han har på en måte... Han har en diet som er veldig lett for meg å leve på da. Ja. Så ikke er liksom, jeg spiser helt vanlig mat. Det er ikke noe syke greier. Det er ikke sånn der oppkutta proteinbarer og det er liksom spis cirka 400 gram rotgrønnsaker og så spiser du sånn cirka 200 gram torsk og så ja. Ja. Så det er en diet og et opplegg som rett og slett funker for deg i din situasjon. Ja. Og det kan nok være mange tilfeller, i hvert fall mitt inntrykk, at man har en litt mer sånn basic greie om det er sånn ja. Du skal være. Ja, men det funker ikke for meg, for jeg er sånn og sånn. Jo da, det skal være sånn. Ikke sant? Hvis man ikke har den fleksibiliteten til at man kan styre det inn til personavhengige ting, ja. Så, som jeg mener at det burde alle gjøre. Så er det å finne de som klarer det for deg. Ja. For det er helt klart at det å ha et team og ha noen som har gjort dette her før, bak seg, som følger opp, det er utrolig viktig. Mm. Så, for det å gå på diet, nå er det jo stort sett trenings- og fitnessinteresserte som kikker på dette her. Da. Så de fleste vet for kanskje litt grann om det i hvert fall. Mm. Men for menigmann så er det helt... Altså, har ikke peiling på hva dette her er for det hele tatt, og jeg påstår jo at den sporten her har jo en helt annen og mye tøffere oppkjøring til konkurranse enn hva som helst annet. Altså på andre ting så kan du faktisk unne deg et eller annet juksegreie på lørdagskvelden liksom. Ja. Gjør du det her så kommer du ikke i mål. Nei, det jeg synes er så på en måte flott med den idretten her da, er jo at det er ingen sted å gjemme seg. Det er, du får 100% tilbake det du legger inn i det. Det er ikke noe som i lagidrett så kan du på en måte gjemme deg bak sidemannen og... Det er opp til deg selv. Det er 100% opp til deg selv, altså. Det er det. Og det... Ja, det er ikke noe tvil om det. Det er prestasjonen. Jeg sier jo at alle som står på en scene er faktisk en vinner. Ja. Fordi at det er ekstremt å komme dit. Jeg sier ikke at alle som står på en scene nødvendigvis burde ha vært der bestandig. Men det er noe så. Men uansett så har du lagt ned ekstremt arbeid. Ja. Og du har forsaket, og du har stått på, og du står faktisk på en scene i en mini-truse eller en liten bikini. Liksom. Mm. Og det er i seg selv en slags sånn vinnergreie, synes jeg. Ja. Så, ja. Jeg er helt enig. Og det ser du på en måte, jeg tror veldig mange er enige med det der, det ser du Andreas som har konkurrert masse, kjenner sikkert til det, at folk på en måte vet hva som kreves, og det er god stemning backstage, og vi ønsker hverandre faktisk godt da, fordi at jeg har lyst til å vinne, alle har lyst til å vinne, men jeg vet hvor mye Simon har, hvis han har vært i nærheten av den innsatsen jeg har lagt ned, så er han dritsliten. Ja. Så på en måte unner han alt godt da. Og det tror jeg er gjensidig fra alle de andre også. Det er det. Det er stort sett sånn jeg opplever det, så er det alltid en god greie.
det der, det er lite bitching og krangling sånn sett. I hvert fall blant gutta, og har ikke jeg stått på det med jentene, men... Nei, jentene kanskje. Ja. Altså, jeg jobbet en del backstage som crew, og jeg gleiset litt. Og det er klart, når bikini-jentene går av gårde, og byggerne kommer inn, så... Det er bedre stemning, altså, når byggerne kommer inn. Ja, det er det. Ja. Og når bodyfitness-jentene kommer, så er det også mye bedre stemning enn når bikini-jentene kommer, men bodyfitness-jentene er kanskje 12 stykker til sammen, da, og så er bikini-jentene her... 60, eller hvor mange hadde dere på scenen siste året i Norway Open, liksom? Det er mange i noen klasser. Ja, det. Så det er klart, det blir nok en del sånn... Og veldig rette alderen på bikini-jentene ofte også, da. Ja. Ja, det er det. Junioren er verst. Så, sånn, det er det. Sånn er det. Sånn er det. Så, men det, altså, alle legger ned igjen et veldig godt stykke arbeid, og det må man på en måte sette litt kredd til, rett og slett. Ja, absolutt. Synes det. Det som også er litt synd at det faktisk ikke vises når du står på scenen hvor jævla mye jobb som faktisk ligger bak. Nei, det vises ikke hvordan du er inne i kjeften heller, for å si det sånn. Nei, det er sant. Jeg er så tørt at du klarer ikke å lokke opp munnen engang, liksom. Så, nei, det er mye man ikke ser, og det er klart det er et sånn glam-bilde som står der. Altså det jeg gjør, og fotograferer denne gjengen, ikke sant? Jeg lager jo glansbilder av hele gjengen, og det viser jo ikke hva man har gått igjennom. Men det er jo derfor jeg også selvfølgelig PC hver eneste år da. Se på disse bildene som er ordentlig, og kjøp de, ikke ha en sånn her mobilshit i kamera. Ja, det har lagt så mye bak, ikke sant? Du legger så ekstremt mye i det. Og, jeg så jo dere diskuterte det her på episode 1 ja, først, på denne podcasten her. Og jeg er jo helt inne, jeg kjøpte jo den sesongen jeg stilte i 2018, så kjøpte jeg jo en del bilder av deg, for det er jævlig kult å ha. Ja. På en måte, det blir ikke det samme med et mobilbilde. Det gjør altså. Ikke det, altså. Nei, det er som jeg har sagt flere, jeg forstår jo ikke helt hva som er motivasjonen ved å tenke at liksom, nei, jeg gidder ikke å kjøpe de bildene, fordi at det holder med en sånn en. Jeg forstår det ikke, nei. Men det er klart, det her er mitt yrke. Ja, ja, ja. Så, du er jo ikke helt objektiv, da. Nei, jeg er ikke objektiv. Men altså, jeg har på en måte vært litt der selv, og vært i den shapen selv, og jeg vet at den dag i dag så kan jeg liksom bla fram det på telefonen eller på, ikke sant, shit liksom, det var kult og få lyst til egentlig å gjøre det igjen, men det er liksom, ja, så det er morsomt å høre fra de mine kunder da, som faktisk bruker dette her og liker det, det er det altså. Jeg ser det, for jeg jobber jo mange år som aktmodell, og du har jo tatt mye bilder av meg, og jeg har holdt mye på seringskurs og sånn. Og jeg ser jo det når for eksempel Marion Haslin i Fredrikstad selger bilder av meg til 17 000 kroner stykker, liksom. Ja. Så er det, jo da, jeg henger naken på mange stuevegger, liksom. Ja. Men fy fader, så gøy å ha når jeg blir 60 år, da. Å ha de der bildene av at jeg var liksom... Der kan du se, bestemor var ganske nice en tid. Ja. Barnebarnet har sett sikkert kjempepris på å sitte og scrolle på bestemor. Det er klart det er farmor deres. Ja, det er stor verdi i det altså. Ja. Nei, uansett, også, det kan være litt flaut for barnebarn også. Nei, nok, mest sannsynlig. Ja, det er bra. Så, men jeg holdt på å si... Jeg vet, altså du driver jo, Lise, du driver jo også en sånn egen greie i Tønsberg Blad, hvor du har en sånn, hva heter det for noe egentlig? Spalte? Jeg er jo skribent. Skribentspalte, ikke sant? Du er jo også veldig frispoken, for å si det sånn. Du prater rett fra levra og har mye meninger, og har aldri lagt skjul på for eksempel dette her med at du har jobbet som aktmodell og nakenmodell, ikke sant? Og det var jo som jeg nevnte innledningsvis her, så vi fikk jo til og med et TV-team fra Russland på besøk. Så, som følte meg på et landsmøte. Ja, og det er klart, altså, sånne ting gjør jo også at du får jo ekstremt mye oppmerksomhet. Og ja, jeg vet jo du får mye rar oppmerksomhet også. Ja, men jeg synes det kan være greit å nevne og prate litt om den biten også. Altså, hvorfor er det greit for en mann å sende helt, altså, meldinger til helt ukjente jenter? Om det er dick pics, eller om det er grove, skikkeløse, ekle meldinger, liksom. Han videre sendte noen av dem. Ja, jeg viste et par til Andreas. Altså,
Jag känner inte också någon kan få för sig och sända till en till jente liksom vill du ha en i autorn ja. Eller exakt ja. Som du inte känner en gång eller nej, har någon förhållande till. Vad är galt med den man? Nej, det är mest fascinerat är att väldigt många av de folk här har döttrar liksom. Mm. Alltså hade någon sent en sån melding till dottern så hade de ju ja, med klick. Det hade rakt av liksom. Ja, det är inte sant. Och pappa kan inte se de meldingene fordi jeg liker pappa på denne siden av fengselsmuren på en måte. Så det er sånn... til fullt navn. Ja ja. Altså, så du sender jo meldinger på Messenger på Facebook liksom. Og ikke sant, helt åpne ting hvor det står liksom Ola Hansen, vil du kan jeg få lov til å stikke et eller annet sted, ikke sant? Og noen ganger så har jeg sendt bare screenshot og sendt det til kona hans liksom. Ja. Ja, det är ju gott. De gir seg jo ikke, sant? Det är jättebra. Ja, ofte så bare blokkerer de meg da, og så klikker hun på meg selvfølgelig, men ja, ikke sant. Men det var sånn, man vil jo ikke tenke sånn om mannen sin, ikke sant? Fordi man har jo valgt å leve med utyske. Nei, det er klart det. Jeg får jo mye, sant? Ja, det er vel de to meldingene jeg sendte fra deg var jo bare det jeg fikk i en dag liksom. Du sendte dem ikke fra meg, det var ikke jeg som sendte til deg. Jeg pleier ikke å få sånn fra jo. Det er jo daglig. Ja. Ja, det er det. Og særlig nå, det siste en ting er at det er litt slitsomt å være ungdomspolitiker og være på diet. En annen ting er at nå begynner det på en måte det begynner å bli veldig synlig biceps, det begynner å bli som årer på magen. Mm. Du begynner å få de der veldig muskuløse armene og sånn da. Så begynner jeg å få mye sånn, hvor mye skal du ha for å mose huet mellom beina dine? Altså, hvor mye skal du ha for at jeg er med deg på trening og tar på musklene dine når du løfter? Altså, det er mye sånt nå da. Sånne tilbud får ikke jeg i det hele tatt. Det har ikke jeg sett liksom. Jeg vet at noen av de ordentlig store byggerne får ganske mange tilbud. Jeg får noe sånn innimellom, så kan jeg få sånne gay for pay spørsmål. Ja. Mm. Jo da, det har skjedd sånn sett, men det er ikke den... Ikke sånn. Og de få gangene jeg har fått en eller annen sånn... forespørsel, så er det bare, da er det bare lema av det, liksom. Ja. Så spør du hvor mye han vil betale. Ja, det er litt sånn. men ikke sant, det blir jo mer harassment når det blir sånn, og jeg tipper at du er ikke den eneste jenta som får sånne ting. Nei, det vil jeg, men altså, jeg vil jo tro på en måte at dere får en del fra dem også, fordi det er jo en del skjeve jenter som sender meg meldinger også, og det er sånn, hvis ikke jeg er interessert, jeg har samboer, liksom, det er... Jo, som sagt, det skjer, men det er liksom ikke i den utstrekningen i det hele tatt. Men de er liksom, når jeg får meldinger av jenter, så er det nesten verre, fordi det er liksom, hvis du avslår dem, så er det sånn, liksom, er det fordi jeg ikke er pen nok for deg, jeg er ikke fin nok for deg? Jeg skjønner hvorfor folk... Så blir det synd på dem, liksom. Ja, ja. Og de skikkelig guilt-tripper der, liksom. Jeg skjønner hvorfor unge jenter tar livet av seg, for det er så mye kroppspress, og man må jo tydeligvis være litt som Victoria's Secret-modell for å komme noen vei, så blir jeg sånn, ærlig talt. Men ikke sant, det er også litt morsomt, fordi at det, det er jo ikke med et par dager siden du la ut bildet av deg selv i litt protest den der russetullet. Ja, det så jeg liksom, de, også. De er idiotene som sier at jenter under over 60 kilo. Over 60 kilo. De fikk ikke være med på russebussen. Nei, og hallo. Ikke sant? Ja, dette er 63 kilo da. Jo, men altså det, jeg garanterer deg at alle og enhver av de der russetullingene hadde lagt seg flat etter Lise, liksom. Jeg tror det, altså. Så det er liksom... Til og med off-season 75 kilo form. 75 kilo, ja. Men ikke sant, det er klart, de er unge og dumme. Det kan på en måte skjule seg litt bak, da. Men jeg synes det er litt morsomt at sånne som deg, da, går ut og faktisk viser at hallo, hvor dumme er dere, liksom? Mm. Og vet dere hvor lite 60 kilo er? Altså, det er... Vekta har jo ingenting å si heller. Nei. Det er helt uinteressant. Nå er jeg ganske høy da, så for meg å være under 60 kilo er jo på en måte, da er man jo syk. Det er litt morsomt og litt, jeg synes det er litt tøft at du faktisk gjør det. At du faktisk bruker altså den statusen du har da, ikke bare med dette med, nå er jo du helt ny innen fitnessverden, så du har ikke noe høy status der. Men altså du har... et media som Tønsberg Blad, som er en stor avis i Vestfold, og du har masse følgere ditt og datt, og det er politikere og hele greia, og bruke den greia til å faktisk belyse litt av sånne ting. Mm. Og det synes jeg er litt bra, og det synes jeg er viktig, at noen tør å gjøre. Mm. Det er klart, det å være på en måte, altså, for jeg har vært ungdomspolitiker, sitter i sentralstyret i Senterungdommen i 3 år,
Og jeg gikk jo på landsmøte 3 uker etter jeg startet konkurransedietten min. Og jeg brukte på en måte 3 dager på å forsvare at jeg ikke skulle ha kake. Så det er klart, det er slitsomt å sitte, og du har akkurat begynt på diett, aldri gjort det her før, og så får du liksom, folk angriper deg 3 dager i strekk fordi du ikke skal ha kake da, og da var jeg ikke på spesielt hard diett engang, ikke sant? Jeg bare passet på å ikke spise, jeg spiste ikke softies i softiesmaskinen i pausene, spiste ikke kake til lunsj og middag, for det er alltid kakebuffet på politiske møter av en annen grunn. Men bare det der, altså, hvor mye du må forsvare da, at ikke du skal ha kake mellom møte... Sånn kommer det alltid til å være. Sånn er det. Sånn er det med, har vi aldri på diet. Ja, liksom, jo, men sånn er det jo også til vanlig. Altså, for min egen del så er det ikke noe sånn at jeg drikker voldsomt mye alkohol og den greia der sånn. Og det er mest fordi at det går så voldsomt mye utover ting. Men jeg er like sosial og utadvent og tulling edru, så jeg trenger det heller ikke for å dra på fest da. Men hvor mange år har jeg ikke mot liksom forsvare det da? Altså, det er liksom, ja, men jeg trenger det ikke, altså, jeg kommer hjem på fest uansett. Ja, men du må jo drikke. Nei, jeg må ikke det. Nei. Og jeg synes at det er det tøffeste med å være på diet faktisk, at du hele tiden må forsvare. Fordi du får så mange beskyldninger da, du blir så, det er så mange som beskylder deg for å ødelegge andre mennesker på en måte. Ja. Og når du får sånne meldinger hele dagen, det synes jeg faktisk er det verste, at man blir liksom beskyldt for å forvolde at folk blir alvorlig syke da. Ja, det synes jeg er... Fordi de klarer ikke å sette seg inn i hvor mye som ligger bak det da. Nei. Altså hvor mye man offrer, hvor mye man forsvarer seg fordi man ikke er så interessert i å ta den ølen. Du har jo kjent meg mange år og vet at full er ikke noe jeg driver med. Nei. Du har noen lignende opplevelser? Ja, eller på en måte, men det er jo det å på en måte nesten være flau da, for at det man driver med, det er så annerledes, ikke sant? Så hvis man er i en samling, et bryllup eller hva det måtte være, og da ikke spise middagen, men du må gå og hente matboksen din der du har gjemt den, og finne et rom for deg selv, et toalett eller hva det måtte være, få i deg prep-maten, ikke sant? Og så tilbake og sosialisere. Ja. Det er jo det er sånn narkomane gjemmer seg. Ja, men, det, jeg lurer på om det har vært det samme hvis man var skiløper eller tennisspiller eller hva faen som helst på høyt nivå, om det hadde vært på samme måte da, eller om folk hadde respektert det da? Det er nok mer akseptert, fordi at folk har så liten forståelse for at ja, men du skal liksom vise deg fram. Du skal ikke gjøre noe, det er det man ofte får. Ja, men du skal bare se bra ut. Du står jo bare der liksom og ser bra. Hvorfor det? Det er jo, hva er det? Det er idretten vår da. Så forstår man det og elsker det, eller så forstår man det ikke liksom. Det er sånn. Det er det. Jeg tror også litt, jeg mener, som Arnold sa, everybody wanna be a bodybuilder, eller var det Coleman som sa? Jo, Coleman, ja, men ingen vil løfte de tunge vektene. Nobody wanna lift the heaviest weight. Ja. Men det er litt av det samme, de fleste vil jo ha kroppen til en fitnessutøver, alle vil jo ha sixpack og se bra ut, liksom. Ja. Men da blir det på en måte sett på stygt at man liksom, jeg tror du er noe bedre enn oss, liksom. Ja, ja, du skal liksom, du skal heve deg over oss. Ja, du. Ja, ja, ja. Og det er en sånn merkelig greie, altså. Det er det samme som jeg har nevnt før, det også, dette her på treningssenter og gym, liksom. Altså, hvis du klarer å få på deg litt muskulatur og begynner å se trent ut, da er du skremmende. Ja, du er skummel. Ja, du er skummel og skremmer de andre kundene våre. Ja. Og får påpakk om å kle på deg. Jenter får jo ikke lov å gå i magetopp en gang. Og Gud forby om vi skulle gå i en singlet på gymmet, liksom. Ja. Sånn klarer jeg ikke altså å forstå. Det er derfor vi ikke trener på de senterne. Ja, men altså, det er så mange som gjør det. Jeg fatter ikke hvorfor det. Nei. Altså, hvorfor skal vi som elsker å drive med den greia her sånn absolutt trene på sats og sånne ekstreme steder som du... Jeg forstår ikke hvorfor. Det finnes alternativer. Det finnes alternativer. Takk Gud for det. Ja, det nytter meg ikke å ha sats, for å si det sånn. Nei, ikke heller. Men det er sikkert... Jeg har ikke lov til å være der heller, så det er... Nei.
Så jeg unite a little bit liksom. Mm. Altså samle heller den gjengen som synes det er ålreit da. I enhver by så har man liksom et sted som man er litt grann mer åpent. Altså jeg sier ikke at man skal stå og rippe seg klærne og hyle og skrike og kaste rundt seg liksom, for da er man idiot. Mm. Men altså det å forme en kropp sånn som vi da liker å gjøre. Hvis man da ikke kan se det når man trener, mm. det blir jo som å sitte og tegne en tegning for en kunstner uten å, altså i mørten. Mm. det blir jo sånn. Ja, jeg sammenligner litt sånn med på en måte hvis du jobber revva da år etter år etter år etter år fordi du har så lyst på den bilen. Mm. Og så kjøper du den Ferrarien. Skal du gjemme den i garasjen? Ja. Eller tar du den ut og så kjører du litt grann ja, liksom. Ja. Og det er hvorfor skal jeg, hvis jeg føler meg vel da, med at jeg har gjort en sånn som nå på preppen nå, mm. føler meg bra, har lagt ned en god jobb. Mm. Jeg har vel for min egen skyld, hvorfor skal ikke jeg få lov å på en måte gå i den utringa singleten? Hvorfor skal jeg ta på meg hettegenseren og tre over huet liksom? Nei, jeg synes det der blir så, det er så norsk da. Ja, det var akkurat det. Det er janteloven på ja, sitt aller beste og verste da. Norge og Sverige er jo helt ekstremere, som bare som å ta et eksempel med den Ferrarien da, ikke sant? Mm. Kjører du rundt i en Ferrari her? Det var ikke meningen å sammenligne meg med en Ferrari, så det var ikke det som var på en. Det var veldig bra, for hvis noen kjører rundt i en Ferrari her, så tenker liksom folk, hva faen tror han er? Ja, at han den er, kødden liksom. Ja. Mens i staterna da, så kanskje folk i stedet tenker, hva faen, han har jobbet hardt for pengene, det er liksom... Mm. Och samma med fitness, är du bra tränt där så respekterar folk dig att liksom bara fan han har... Vet du vad, där har jag självupplevd story som... Alltså, det är nästan så att alla som är i bra form borde ta sig en liten ferie till typ Venice Beach eller något sånt. Mm, ja. Dette her er lenge siden, det var på 90-tallet. Men vi var jo en stor gjeng här i byn liksom, som trente och holdt på och kom i ålreit form. Og da var det nesten enda verre enn det er nå. Altså, kunne ikke gå på utsida av hjemmet uten at det var sånn «Jævla bole, du tror det er for noe!» Sånn var det hele tiden. Og så var vi tre gutter som dro på guttetur til USA. En sånn roadtrip, egentlig. Mm. Og havna med på Muscle Beach og Venice og dette greiene her sånn. Altså, det var en opplevelse for livet, altså. Altså, vi små gutta i forhold til disse beista som var her nede, trente ute på Venice Beach Gym, liksom. Og det står folk rundt gjerdene og tar bilder av oss og kommer inn og lurer på om de kan få poseringsbilder og, ikke sant? Vi sto jo der som sånn, hva i helvete er det da? Med meg, liksom? Ja, med meg. Så det var altså den boosten man fikk av det, ja. Det var altså så gøy. Det skal sies at det var ikke noe vits å prøve å gjøre det i helgen også, for da kom disse svære... Ja. Da var du ikke så interessant. Lee Priest var jo trente der i helgen år der, for eksempel, så var det liksom den sizen da. Ja. Vi trente, men da var ikke vi som fikk oppmerksomheten, for å si det sånn. Men bare det å gå på gata jeg husker vi hadde noen sånne røde shorts og greier, og så gikk vi opp i Hollywood. Mm. Og folk kommer liksom bort og «Hey guys, you look great! Are you lifeguards?» Og liksom ordentlig der da. Herregud, du gikk jo 2 meter over bakken i 3 måneder etterpå. Jeg lever på enda liksom. Ja. Akkurat det samme opplevde jeg. Vi var i staten her og i Los Angeles rett etter jeg hadde stilt i 2004. Mm. Akkurat det samme opplevde jeg. Ja. Liksom du får beröm för att du är i bra form och liksom folk kommer fram till dig och liksom bara you're in great shape man. Looking great man, ikke sant? Jag tror aldrig jag upplevde det här. Aldrig. Nej. Men det är ju det som det är ju jag tror alla människor egentligen sätter pris på något sätt bli värdesatt för en jobb de har gjort, ikke sant? Så att få skryta någon om det är bara si det är populärt med sociala medier då. Mm. Jeg er jo på Facebook og Instagram og sånn, og prøver å være litt aktiv. Og det er jo kult det hvis jeg legger ut et bilde på Instagram da. Mm. Og så får du noe skryt at fy faen, bra jobba, nå ser det bra ut. Mm. Ser ut som du er i rute til konkurransen liksom. Ja. Du er flink til det. Du sier ja.
jeg vet hvor gøy det er. Nettopp. Og da, ikke sant, det er jo hyggelig, det motiverer videre. I stedet for at på en måte dø, se og kle på deg, jævla kødd liksom. Det motiverer ikke videre. Jeg hadde en sånn opplevelse på gymmet. Jeg trener på Evo her nede. Helt plain sted egentlig, men helt dårlig. Og stod jeg gikk på mølla, og så jeg bare i speil eller i vinduet, så faen, der så var sværing liksom. Visste ikke helt hvem han var. Og så var jeg ferdig på mølla, skulle han gå, og så gikk jeg etter han. Og så sa jeg, hei du, dæven, du ser bra ut liksom. Her er det masse, hva skal du stille liksom. Han sto som en sånn spøkelse og lurte på liksom. Han ble nesten litt sånn forlegen fordi at det var noen som faktisk sa til henne at du ser bra ut. Ja, men det var en kompliment. Ikke sant? Ja. Så forklarte jeg hvem jeg var og hva jeg drev med og litt sånn da. Og han ble jo selvfølgelig kjempeglad og kjempegira. Og ja, han skulle konkurrere på GP og det var første gang og det var sånn og sånn. Og det å liksom kunne... Altså, jeg synes jo det er utrolig digg og behagelig å kunne... gi mennesker en sånn greie, fordi at ja, jeg kan kropp, jeg kan sporten, og jeg ser at, vet du hva, du ser bra ut, du har gjort en bra jobb, ja, men så si det da. Ikke se ned i gulvet eller skul bort på, fy faen, han var skummel, eller tror han er noe, eller ikke sant? Nei, det der er så norsk at jeg er ikke der. Men det er sånn, fordi når jeg jobbet som modell, så fikk jeg jo ofte liksom veldig mye komplimenter på, fader, du ser så bra ut, sånn. Det var jo bare fordi jeg tilfeldigvis er nesten 80 høy, ikke sant? Ja. Og tilfeldigvis er født med smal midje og runde hofter. Men så fort jeg på en måte kommer i form og legger litt jobb i det, så får jeg på en måte veldig ofte høre at ja, du kunne jo sett så bra ut, liksom. Hvorfor må du være så maskulin? Jeg var på en fest hvor du kommer... Maskulin? Ja, altså... Ja. Ser du ikke hvor maskulin jeg er? Jo, veldig. Altså, jeg var på en fest hvor det kommer ei Berthe bort som så ut som en sånn der reject som ikke X on the Beach orket å ha, liksom. Altså, hun så ut som hun hadde sett velstelt ut for 14 dager siden, men hun har ikke gjort noe med det siden. Med en sånn vanvittig oppblåste lepper og sånn der... du vet når man får sånn der piazava-kost på øyet, sånn... veldig store falske øyevipper som man limt på. Og veldig store silikonpupper og var liksom, ja, korsett under kjolen og full bakke. Ja, virkelig altså. Og så sier hun, jeg ser jo at du kunne vært pen hvis du hadde hatt råd til det. Og jeg bare... Så hadde råd, ja. Jeg vet tilfeldigvis at du er trygg da, jeg tjener det fire ganger til det du tjener, liksom. Det er en mulighet for at jeg hadde hatt råd til å kjøpe meg pupper hvis jeg hadde vært interessert i det. Men hvem får først jobb å si den setningen? Det er så mørkt. Du må jo være helt... Altså, det er den samme dama som mente at min da 120 kilo tunge vektløftig kjæreste måtte være den homofilekompisen min. Fordi han hadde pikkjærskjorte på seg. Ja. Og det har man nok hvis man er hetero, selvfølgelig. Nei, selvfølgelig. Men det er liksom bare... Du kunne sett så bra ut, men du har ødelagt kroppen, eller sånn. Bare å si sånne ting. Før hadde jeg pupper. Det ga seg. Jon husker at jeg hadde pupper. Ja, det er jo noe av det første som gir seg hos jenter, det da, når de begynner å rippe ned og ikke har noe ekstra der. Ja, eller magen i mitt tilfelle, da. Ja. Men puppene var en god nummer to, ja. Ja, det blir sånn. Det men, sånn og da får man jo veldig mye. Gutta får kanskje ikke den der, du ser så bra ut til vannet, nå er du helt ødelagt. Nei. Vil jeg tro. Nei, jeg er ikke plaget. Jeg får ikke mye av det. Nei. Nei, men det er mye av den samme greia der. Altså, for min egen del så opplever jeg det på grunn av det at jeg er jo gammel. Og, jo, men altså, den der greia med at liksom, ja, men du må jo prioritere et eller annet feil. Du kan jo ikke se bedre ut nå enn du var når du var 20, liksom. For du er jo 50. Ja, hvorfor holder du på sånn nå når du er over 40, liksom? Ja. Det, hvorfor ikke? Nei, men det var som jeg nevnte sist også. Jeg blir jo altså helt... over meg selv når jeg tenker på at liksom, hvorfor skal man gi seg med å ta vare på seg selv når man blir voksen? Det fatter ikke jeg. Har du ikke lyst på det livsstilssykdommer, du? Nei, ikke sant? Jeg har ikke lyst på diabetes og liksom alt dette greiene her. Sånn. Som alle andre, liksom? Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke noe lyst til å se ut som A4, liksom. Og... Altså bare at man har lyst til å se bra ut? Ja, det er jo liksom sånn det er. Enkelt og greit. Du er ikke interessert i å ha brystkassa rundt livet? Jeg har ikke så veldig lyst til det.
så det nei, det der fatter jeg ikke. Så det litt den samme greia, fordi at man unormal. Ja. Ja. Du blir jo sett på som annerledes. Det ikke noe tvil om det. Nei. Men det som så typisk da, ja, framförallt her i Norge, det med at så fort det noe negativt, da folk veldig flinke å si ifra. Oh, ja. Men så fort noe positivt, da, som du gikk frem til han på gymmet, ikke sant? Det så lite som skal til. Det det. Det samme som i butikken hjemme, så er det en kar som jobber i kassan der, og han bare så hyggelig og trivelig, så jeg går alltid derifra med et smil. Han liksom, ha en trevlig kveld videre, og så sa jeg dette til han, då att jag må bara si det, men det är så otroligt hyggligt att handla av dig för du gör mig på gott humör. Och han bara såg på mig som jag var en UFO, bara men är inte alla det bara långt ifrån. Och i vart fall inte i en sån butik där. Men det är så lite som ska till och glädje någon annan. Ja, ja. Bara si något positivt oavsett vad det är. Ja. Och det är klart alltså, hvis jeg hadde gått bort til en eller annen flott, fin, ung dame på et treningssenter og vært sleazy. Altså, det er forskjell på hvordan, ja, ja. Hvordan man approacher dette her. Sånn. For jeg kan finne på å gå bort til en 19-årig jente på gymmet som har en perfect X-shape og virkelig potensial for å få til noe inn dette her, sånn, og fortelle det til henne. Men måten jeg gjør det på er vel da kanskje mer profesjonell da, i forhold til at jeg er ikke liksom, åh, fy faen. Nei, skulle jeg vel ta bilder da? Da er det liksom, ikke sant? Men det er jo ikke sånn jeg gjør det. Men alle kan være hyggelige, alle kan gi komplimenter på en ålreit måte, ja. og behøver ikke være så redd for det. Så, men det der er veldig stor forskjell på å få komplimenter av deg som for eksempel har sagt at fader, du har god symmetri liksom, helt rå symmetri og den midja liksom. Og så får jeg kommentarer på den ræva liksom. Ja, ikke sant? Og så får jeg kommentarer på Instagram sånn spenstig bakside. Ikke sant? Eller jeg sier Thor da, vi har en felles bekjent som har vært i, han dømte bygging på 80-tallet liksom. Thor. Ikke sant? Eldgammel bygger, masse kunnskap, men han sier på en måte aldri at du er så digg, eller du er så spennstig, eller det er liksom, nå ser du god utvikling i gluteus maxus. Ja, ikke sant? Og det er litt sånn, profesjonell måte å si det du på. Du er så god symmetri mellom bicepsen og trapesen. Ja. Jo, men da forstår du at det ligger noe mer bak enn at du er digg, liksom. Ikke sant? Men han er jo livredd for å bli oppfattet som gammel gris, ikke sant? Det er det som er så fort å bli. Man kan fort bli det. Ja, veldig fort. I hvert fall hvis man er litt gammel. Ja, ikke sant? Men de som burde være litt redde for det, de er da aldri. Ja, nei, det er... folk er litt for redde for å være positive, tror jeg. Så oppfordrer at folk kan kanskje være litt mer positive. Og respektere oss fitnessfolk. Ja, ikke minst. Vi er ikke... Ja, ikke det. Noen er jo sikkert det der også. Ja, jo, da, det finnes dårlig egg i alle kurver, det gjør det. Men sånn er det nå. Så. For det noen creeps der også. Absolutt. Ja, ja. Absolutt. Det er liksom, man har på en måte noen sånne kategorier, alt jeg på å si. Og spesielt så er det litt morsomt å se som voksen fitnessinteressert da, som har vært igjennom ungdomstreningsgreia og hele den greia der sånn, så er det jo så utrolig tydelig og litt komisk å se på ungdommer som, spesielt unge gutter, som går igjennom egentlig den samme greia. Og du skal liksom, de skal løfte alt for mye, og de skal gjerne ha på seg kanskje tre ullgensere, og det skal liksom se svært ut, men liksom ikke kan de trene, ikke kan de spise, men allikevel skal de gjøre alt feil. Og selv om da som, jeg må si, voksne og kompis skal liksom prøve å kanskje gi noen tips og råd, altså, så nytter ikke det. Det skal igjennom. Nei, de må gjøre de feilene de også. De må gjøre de feilene uansett. Og sånn er det bare. De er veldig, noen av dem er fryktelig, fryktelig søte. Ja. Og det er liksom, jeg skjønner at det er kjipt når det kommer på en måte er blondine og utkøler deg på biceps, liksom. Jeg skjønner at det er litt kjipt. Det er ikke greit. Men samtidig så har de på en måte, hvis de spør meg om råd, så er det hvilke tilskudd bruker du? Ja. Det er liksom ikke hva som spiser du. Det er det som er hemmeligheten. Hvilke tilskudd bruker du? Burde jeg bruke insulin? Jeg tenkte jeg skulle ta insulin. Jeg ble sånn, det skal du. Det skal du i hvert fall ikke. Nei.
Nei, nå, vi har jo fått litt sånne spørsmål på kanalen om vi kan snakke om doping og snakke om sånne ting også. Og det kommer vi nok til å prate om. Jeg har ikke noe problem med å prate om sånne ting. Nei, og, nei. Men vi må bare... Det var greit å få inn alle fagfolk. Da får vi litt fagfolk og så videre. For det er klart, altså, når man har levd et langt liv med trening og fitness, så har man vært borte veldig mye rart. Og sånne ting som du da nevner, altså insulin for eksempel, det er jo livsfarlig. Ja, ja. Men allikevel så er det altså folk som bruker det. Ja, eller som tenker at en alder av 18 år da, at det er lurt å begynne å skyte testo liksom. Ja, og det hallo er jo... Hallo i luken, du kommer aldri ta så mye testo i kroppen igjen, ikke sant? Nei, og man ikke forstår at altså, tar man det valget og tar syntetiske ting som tillegg, så kan du rett og slett sette stopper for all egenproduksjon for resten av livet. Og det er en ting å ta det valget når du er 30 og har født to barn, liksom. Men når du er 18-19 år og tenker at det er lurt, Du er ikke i stand til å på en måte gjøre noen fornuftig vurdering når det er... Du risikerer rett og slett at du kan ikke få barn, altså. Ikke sant? Dere hører hvor gamle vi er nå. Ja. Bare dere. Ja, dere. Sånn er det bare. Vi er gamle. Vi er gamle. Men vi er erfarne, da. Ja. Så den biten der, den skal vi jagge ut, ta en god runde på sikkert et eller flere show. For det er den rosa elefanten i rommet når det kommer til... Ingen vil liksom snakke om det, nei, ingen, alle vet at det er det. Alle er liksom, nei, det finnes ikke. Det er ingen som gjør det, men det er jo bullshit deluxe. Jeg har faktisk inntrykk av at det har blitt mye mindre. Det har jeg inntrykk av også. Det er i hvert fall den utviklingen, det tror jeg ikke det er noe tvil om. Men det er fortsatt en sport som det er overrepresentert i forhold til mye annet. Ja. Det er det. Jeg tror det var veldig positivt det at det med, for jeg mener, når jeg begynte å konkurrere da i begynnelsen på 2000, da var det liksom, det var NM da det bestod av to dager, da var det en dag det var med bygging, og så var det en dag med athletic fitness. Det var det som fantes. Ja. Mens nå er det jo liksom masse forskjellige klasser. Det er det. Og nå er liksom ikke det, hva skal jeg si, kravet da, man kan si det sånn. Nei, men likevel så vil altså i den idretten eller sporten her da, så er det jo sånn at denne sporten er egentlig for de genetisk begavede, hvis man skal kalle det det. Altså da, du er på en måte født med en slags X-form, du har litt smal midje, du har lett for å utvikle den rette formen eller rette muskulaturen, og det er egentlig det denne sporten er for. Mm. Ikke sant? Og da kan du bygge en enormt flott fysikk uten at du må da eventuelt ty til ulovlige ting. Men så er det jo selvfølgelig at sånn er jo den minste parten av oss er laget genetisk sånn. Men det er så enormt mange som da ønsker å ha den shapen og ha den greia, og da blir det nok lett å ty til ulovlige ting for å lettere komme dit da. Så det er jo noe av grunnlaget for at veldig mange da velger å gjøre det. Og det er klart, jeg synes jo det er ekstremt skremmende å høre om bikini-tilfeller som går på veksthormoner og testosteron. Og de er det mange. Det hører jo på en måte ingen sted hjemme, for det er jo samsvarer jo ikke. Det er liksom, og det er skremmende. Ja. Og det er jo sånne ting som jeg godt kunne tenkt meg å ha hatt inn litt ekspertise på og snakket med, for å liksom finne ut av sånne ting, og kanskje rådgi å finne ut litt om akkurat det da. For det er en ting å synes om det, og si at ja, men jeg har hørt om ditt og jeg har hørt om datt. Men det å liksom vite litt mer om det tror jeg kan være lurt før vi liksom utpassionerer en veldig masse rundt akkurat det temaet der. Ja. Men at temaet er der, og at temaet skal diskuteres, så absolutt. Her er det lett rett fra lever, og sånn skal det. Ja. Men det er jo litt sånn, fordi å stille som kvinnelig bygger da, det er mange år altså, med blodslitt på gymmet før du på en måte kommer i en form hvor det er liksom aktuelt å begynne å, nå har jeg trent til å være 7-8 år eller noe sånt, jeg kommer jo aldri til å komme på en måte i en fysisk form hvor jeg kan stille i bygging. Fordi så stor har ikke jeg potensial til å bli. Nå er jo kroppsbygging for kvinner er jo død da. Ja da, men det er jo egentlig det. At jeg noen gang kommer i women's fysikkform da, ikke sant, er jo i så fall mange år frem i tida. Men hvis man skal stille i bikini, så er det på en måte en forventning om at du skal kunne trene et halvt år, gå et halvt år på diet, og så er du seneklær liksom. Og det er det jo ikke bodyfitness heller, ikke sant? Nei, og det bikini-greiene går jo litt utifra at det er jo veldig ferskt, egentlig. Ja. Men det startet jo da med liksom disse genetiske jentene som har poppet ut med perfekt fysikk nesten, og liksom hivet på seg en bikini etter han har slanket seg 14 dager. Det var jo sånn det startet.
Men så er det jo selvfølgelig blitt kjempepopulært. Og alle de som da ikke har de forutsetningene, som også vil. Det er jo den gruppa som er litt skummelt. Altså, sånn er menneskeheten laget. Hvorfor tror du det finnes en million med jojo-dietter? Liksom? Fordi at det liksom skal virke, men og du skal ikke gjøre noe. Men det er jo sånn mennesker er laget. Vi er late og ønsker å bare... Men så er det nok litt den der... For jeg merker, når jeg begynte å trene, så var det veldig fokus på at det, liksom, du bygger rygg og bygger armer, og det er jo 10 år siden, liksom. Og så kom det der sinnssyke rumpefokuset, og det å bygge en skikkelig saftig rumpe, liksom, det er mange år med tunge, tunge løft. Ja, det har jeg brukt lang tid på å få til, altså. Og det er, men det er en stor muskel, ikke sant? Så hvis den skal synes, så må du bygge, legge på ganske mange kilo, og, da, og så har man en forventning om at man skal gå fra... Og se ut som Grete Weitz til Kim Kardashian på 3-4 måneder, ikke sant? Det går ikke, da er du nødt til å få noe hjelp. Og så bruker mange Gymshark, mange av de der merkene som er veldig populære, som kastet ut en del av ambassadørene sine som var i veldig godt generelt trent form da, og byttet dem ut med noen rumpeinfluensere. Skaper nok også en forventning om at det er helt realistisk å få en kjempestor underdel, fordi de aller fleste jenter vil jo egentlig se ut som wellness-utøvere, mer enn en bikini-fitness-utøvere, men jeg føler på en måte at det der rumpe, det sinnssyke rumpefokuset har nok også skapt en del... Ja, jeg ser mange jenter på treningssenter som omtrent, jeg ser de ikke trener noe annet enn rumpa. Nei, det er rumpebein, altså overkropp blir jo neglisjert. Og det er litt scary, for det blir seende veldig rart ut etter hvert. Ja, men altså, de får jo også en del belastningsskader, ikke sant? Fordi kroppen er som et strikketøy. Hvis du drar veldig hardt i en tråd, så fucker du jo maskene rundt. Så når man bare trener rumpa, så fucker man jo... Det er absolutt ikke bra i det hele tatt. Dynamikken i muskulaturen. Men det er altså medier og sånn, det styrer veldig mye av det fokuset der. Det gjør jo det, det er jo ikke til å stikke under en stol, det. Så der er vi styrt. Det er litt samme på unge gutter, holdt jeg på å si. Det er liksom bryst og biceps som er det som... Det er det du ser i speilet. Ja. Det var jo den gangen jeg begynte å trene også, så på en måte... Bryst og biceps, som du sier, det er det som var det store. Pleier du ikke å inspisere rumpa di i speilet? Det hender det. Hender det. Ja, sånn kamera som jeg tar... Ja, 360. Yes. Jeg så på Arnold Sportsfestival i går, og han ene strongman utøveren. Han... Ja! Han veldig unge polske. Yes! Fy faen, det er ræv! Ja, det var noe helt sier. Jeg tenkte det samme. Herregud! Han skulle gå frem og ta markløften, ikke sant? Ja, det var helt... Det er ikke ofte jeg ser på rumpa til mannfolk, men det var helt sinnssykt. Han hadde tights da, ja. Så det er klart. Men jeg tror ikke noen hadde gått bort til han og sagt at det er litt gøy med tights da. Det var femi liksom. Du er femi. Tror ikke det. 140 kilo strongman utover liksom. Litt femi. Ja. Men der har du sikkert en eller annen som har en sånn enorm rumpegluteus-greie som bare kommer, ikke sant? Fordi han trener av med et knebøy og sånne ting. Ja. Men igjen da, gener, ikke sant? Gener har mye å si. Det har det. Altså, jeg sier ikke at folk med gener ikke vil jobbe, men altså, man har et utgangspunkt som gjør at det faktisk går an å bli seende sånn ut, da. Så, nei, du blir beskyldt hele tiden. Man gjør det. Så man kan liksom ikke... Man kan liksom ikke være i form. Og det er jo den generelle oppfatningen. Nei, du kan ikke få muskler uten å bole deg. Ja. Det er liksom den main greia som folk har. Men det er som du sier, jeg tror også at dette her har redusert seg voldsomt de siste årene. For det er flere ganger jeg nå opplever at både gutter og jenter som har konkurrert de seneste par årene, har kommet til snakk med og så videre, og så har dette temaet kommet inn. Og så får jeg sånn, du... Tror du at folk driver og doper seg nå? Jeg har aldri hørt om det. Og da har de konkurrert 3 ganger selv. Og det forteller meg at ting har endret seg. Ja, men det har det. Så, og det er jo veldig bra. Og får du de beskyldningene, så må du se på det som et kompliment, da. Ja. Altså, hvis noen slenger til meg at man driver og boler av, eller hva det måtte være. Det er jo hyggelig å høre det, at du tror det. Da...
Og det er jo på en måte den rene samvittigheten. Ja. Det, det er jo det samme som hvis ikke du, hvis ikke du har noe å skjule, og politisen står og banker på døra. Det er helt greit det. Det er, skal du ha kaffe? Ja, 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 altså, har du ikke ren samvittighet, så, så springer du ut andre enden, ikke sant? Ja. Og det blir jo akkurat det samme som hvis man blir skyldt for, for ting, og, og man ikke har ren samvittighet, så kommer jo alle disse rare unnskyldningene og alle disse... Så er, det er noen som er liksom veldig obvious da. Jo, ja. Har du stilt til bikini to sesonger etter hverandre, så du har spist en annen bikini utover i mellomtiden liksom. Så synes jeg selv at det her er noen som har vært litt hissig på vitaminbjørnene. Ja, herlig. Hva kom det seg at du hadde lyst til å stille? Ja, hva så du nå, Lise? Ja, altså, pappaen min var jo litt sånn, prøvde seg litt på bygging når han plutselig ble pappa og startet firma og mye rart på en gang da. Så han kutta ut det, men vi har på en måte pappa ønsket seg sønner. Det har du levd med hele livet, liksom. Ja, og søsteren min er på en måte europamester i motorsag. Altså. Og, grise, og grisebonde. Og, murer og motorsag, er det? Altså, grisebonde, liksom. Så det, vi er liksom vokst opp med at det verste du kan være er svak. Så det er en sånn push-up-konkurranse med pappa på huet opp etter veggen når vi var liksom 3-4 år gamle og sånn. Så vi har på en måte alltid hatt den der... Du må være sterk, altså, uansett liksom, så må du være sterk. Sånn er det. Så jeg har liksom trent ganske jevnt og trutt, og så har jeg på en måte alltid hatt liksom fascinasjon for kvinnelige byggere. Sånn kanskje sånn 80-90-tals før de begynte å bli liksom veldig, veldig svære. Sånn, det som nå kanskje er en litt smal women's fysik, en litt grov både fitnessform. Da. Og så har jeg på en måte ikke følt at jeg har hatt fysikken til det, og så begynte jeg på en måte å få, veldig, få mye kommentarer på gym om at du må jo se hva den rammen der er god for, på en måte. Fordi jeg er født med lange bein og veldig smal midje, da. Mm. Og så har jeg jo jobbet backstage på en del arrangementer, og det ser jo gøy ut. Hele den der greia rundt ser jo gøy ut. Så får vi se da, om jeg har noe å komme med, eller om det her blir siste sesongen. Jo, men så er det klart, det er første sesongen, og du har jo deler av kroppen som også trenger utvikling. Ja, ja. Ikke sant? Absolutt. Og du kan jo ikke regne med at du skal kjøre topp 1 første greier, liksom. Men at du har gjort en ekstrem utvikling, og at du har potensialet, det er det helt klart. Og så er det jo lang, ikke sant? Det tar tid å bygge muskler på en ramme som er liksom, ja, nesten 1,80 lang, da. Det gjør det. Det gjør det. Det er en grunn til at de aller fleste kjempegode er på liksom, min size og nedover. Smurf-nivå. På smurfestress. Ja, ja, det er sprøtt nesten, altså, hvor små egentlig, de gutta og jentene er innimellom. Ja. Det er det. Får altså de der høye helvene og den looken opp på scenen, liksom, så er det plutselig sånn, oi da. Så, Og du, Alex, hvordan kom du inn på tanken? På å konkurrere? Ja. Du, jeg var egentlig... Jeg er jo klassisk brandmann da, de skal jo se sånn ut. Ja, ikke sant? Nei, jeg har alltid vært aktiv, alltid trent, men det var ikke noe mer enn det. Og så for en del år siden, på en måte rundt når jeg fikk barn og sånn, så da var jeg ikke i form. I det hele tatt, liksom. Been there, done ja. That. Og sa til meg selv at nei, vet du hva, nå må det skje noe. Så jeg gikk liksom ordentlig i meg selv og tok tak, og begynte jo etter hvert å på en måte kiloet rase av, da, og begynte å komme i ordentlig form. Og da liksom, da måtte det måtte være noe nytt å strekke seg etter. Ikke bare... Noe nytt mål, rett og slett. Ja, noe konkret, da. Og synes jo at det her virker jo jævlig gøy. Så da sier på en måte et års tid fra jeg bestemte meg da, at jeg hadde debutsesongen. Og da var det jo, jeg gjorde jo selvfølgelig så godt jeg kunne da også, med OK resultater, men da var jo målet å være der, å være med. Ja, bare det å komme på scenen. Bare det på en måte, ikke sant? Og det tror jeg er veldig viktig, og det tror jeg det er noe som jeg prøver å liksom understreke for debutanter. Mm. At den første greia du står på scenen for, det er mer for at du skal vise hva du egentlig klarer å presse kroppen din til, og be aware, liksom. Det står en ved siden av deg, eller to, som garantert
er miles away from you. Ja, ja. Ikke sant? Hvis ikke du da er et under i utgangspunktet. Mm. Så, så det, det er en utrolig viktig greie å ha i hodet, sånn at man ikke får den der skikkelige nedturen. Mm. Man må på en måte være litt sånn uansett. Og den sesongen her nå, så jeg har jo utviklet meg siden den debutsesongen, og, og stiller på en måte høyere krav til meg selv nå, ja, den gangen her. Nettopp. Og den gangen her er jeg ikke fornøyd med å være med. Nei. Jeg har lyst til å vinne, men jeg vil i hvert fall hevde deg, liksom. Hevde meg. Mm. Jeg er på en måte... Man skal ha en utvikling. Jeg går for en finaleplass i hvert fall, liksom, ikke sant? Mm. Men... Så er det jo individuelle dommerne skal bedømmes, så det, det går som det går. Det får ikke jeg gjort noe med. Nei, og du vet jo ikke hvem som står på scenen sammen med deg heller. Og, da, og du får aldri gjort noe med dem uansett. Det eneste du kan gjøre noe, det er noe med deg selv. Du kan komme inn i enda bedre form, ikke sant? Og du har klart å legge på deg litt muskelmasse. Jeg går i nå antageligvis hvertfall 3 kilo tyngre enn forrige sesong. Og jeg, på en måte, jeg håper jo at, da, at det skal gjenspeile seg. Da. Mm. Så, så får vi se. Ja. Men nå er du sulten. Nå er jeg veldig... Når vi tok en liten pause nå, så sa jeg til deg at nå er det snart på 10 år unna, for nå har jeg noe kylling og brokkoli som jeg skulle hatt for en time siden, men det er jo hyggelig prat. Så det men hvordan gjør du på jobb da, hvis du er ute på larm, og du, det går liksom over tida? Ja, det kan jo skje det. Går du bare i bilen og setter deg og spiser, liksom, og så lar du det brenne? Bare brenn, yes. Ja, det gidder jeg ikke. Jeg kan tenke det. Ja, ja, ja. Men, fuck this. Nei, jeg har, som regel så går det greit. Det er ikke så veldig, og som ofte så er ikke det noe utfordring, men jeg har gjerne i utrykningstøyet mitt og sånn, liggende en liten sånn mellombar eller proteinbar eller noe. Skulle virkelig knipe, og jeg ser det at det blir ikke noe mat i neste par timene heller, så kanskje jeg kan snike med den da. Mm. Så det er kjekt. Ja. Ja, for det er jo som vi snakket om, det står jo faktisk liv på spill innimellom i jobben din. I verste fall så kan det gjøre det, så det er greit å være skjerpa. Litt sharp. Så det er derfor jeg sier til Andreas så at jeg har tatt meg, brukt noen ferieuker nå rundt konkurransetider, sånn at jeg kan ha fullt fokus på det da. Ja, og det tror jeg nok er veldig lurt i ditt yrke. Det blir litt annet når Andreas går opp på scenen og tar overhold, og så går han og setter seg i salen eller går backstage og intervjuer noen. Det var jo sinnssykt imponerende. Ja, det er det. Hvordan det på en måte sjonglerte det her. Men han dreper jo ingen, selv om han kanskje er litt kort i spørsmålene sine. Nei. Så. Det er ingen som dør, for at jeg liksom dør, ikke stiller så lange spørsmål. Nei, heldigvis. Det er litt annerledes, og akkurat innen ditt yrke så synes jeg vel det er fornuftig å tenke at det kanskje er et par uker ferie rundt. Ja, det gjør seg det. Kan være lurt. Ja, det er ikke dumt. Så, men Lisa, da tar du deg ferie? Nei, altså jeg har 2 dagers fylkestingsmøte i Peak Weekend til Sandefjord Open. Det passer jo bra. Med kaker. På hotell med kaker i absolutt alle kaffepauser. og høysesongen vår begynner jo sånn rundt april. Ja. Jeg tror kanskje jeg skal i gang med noen store ruinprosjekter i april. Passer utrolig godt, selvfølgelig. Det er litt begrenset med kompetanse på ruiner mellom Kristiansand og Trondheim, liksom. Ja. Og så har jeg 2 dagers hovedutvalgsmøte i Peak Weekend til Oslo Grand Prix. Ja. Så det blir hotell. Det er god timing. Så når de andre har festmiddag, så er jeg på gym, altså på trimrom og løper intervaller. Altså. Ja, det er det det koster. Ja, det er, men det er klart, jeg har holdt på å falle ned fra, nettopp. Jeg har holdt på å falle ned fra et tak, fordi jeg fikk skikkelig blodtrykks, eller sånn blodsukkerfall. Ja. Så det er... Ja, jeg prøver. Jeg må også ha med meg krisematt da, i tilfellet. Nødproviant. Ja, altså. Bokstavlig talt. Jo, men jeg synes det er litt morsomt å ha to aktive utøvere som skal konkurrere her, som faktisk er i fullt arbeid og i, altså, i ting de må ta vare på i hverdagen. For det er jo heller ikke til å stikke under stolen at det er jævlig mange som ikke er i arbeid, som driver med denne sporten her. Og det er klart, jeg husker jo selv at jeg tenkte i hvert fall den tanken at jeg skjønner at det er mange som er single når jeg holder på med den dieten, ikke sant? Men det å klare å liksom håndtere hverdagen og jobb i tillegg til dette her, sånn, det gir jo en ekstra kredd, synes jeg da. For meg så, jeg føler jo liksom, det blir jo sånn selvskryt, og det skulle vi jo være forsiktige med, ble vi enige om. Ja, for meg. Men jeg føler jo det at når jeg står på scenen der og på en måte har gitt mitt alt da, til oppkjøringen, så jeg har, som du sier, det er full jobb og vel så det. Jeg har
kone og barn og hus og alt som følger med, ikke sant? Og mange har kanskje kun seg selv å tenke på. Og da føler jeg en ekstra liten drag da, til på en måte jeg har klart det på tross av. Og det er, litt dårlig. Ungene, hvor gamle var de? 7 og 8. Jeg er ikke så opptatt av det pappa driver med. De er ikke veldig opptatt. Nei. Og de kommer ikke til å være, de kommer ikke til å være med på stevnene. Nei. De har ikke noe spesielt. Nei, de forstår greier, ikke noe av det. Nei, de skjønner ikke noe av det. De vet, at pappa han er veldig sunn og veldig sterk. Ja. Men synes det er litt rart at jeg ikke liker godteri, liksom. Men ellers så har... Bare vent. Nei, men det gjør jeg jo aldri. Jeg har ikke spist godteri på veldig mange år. Jeg har jo ikke noe... Jeg er jo på diett året rundt, jeg vet, Andreas. Jeg går av konkurransedietten, men godteri, brus og sånn... Han er den typen. Seriøst? Aldri. Oh my god. Godteri er en ting, men altså også kjeks. Nei, det... Men pizza og sånne ting da? Hvis jeg kan lage den selv, på en måte, jeg kan lage pizza. Mannen er gæren. Jeg kan lage burger, og, men da skal jeg lage det, vite hva så er. Så på en måte, da har jeg en oversikt på makroinntaket. Yes. Og det er på en måte, det er cheat nok for meg altså. Så jeg kjører nå på dieten her i 2020, så har jeg ikke vika det grann. Jeg har ikke på en måte fra dieten, jeg har ikke noe cheat, jeg har ikke noe refeed. Jeg er på en måte, det er helt steady diet. Men ligger du litt høyere da generelt? På kaloriene, tenker jeg. Ja. Da med tanke på at du ikke har noe refeed. Ja. Jeg på en måte ligger... Er det vanlig? Nei. Å ha refeed liksom, er det vanlig? Ja. Jeg har det en, helt frem til konkurranse så har jeg en dag i uke da. Med ordentlig cheat liksom. Ja, akkurat hva jeg har lyst på. Ja. Men jeg føler på en måte at med alt jeg gjør i livet så er det litt sånn alt eller ingenting. Så jeg føler nesten det blir en distraksjon da. Ja, det er veldig forskjellig hvordan man føler at det funker. Så jeg på en måte, hvis jeg skal gå 6 dager i uka og vente på lørdagen eller liksom, jeg har ikke noe gulrot. Det er bare pisken. Men du kan jo lage litt god diet mat da, i stedet for å ha cheats liksom. Men altså, hvis jeg skal referere til Ole Kristian, som er en liten gutt fra Sandnes. Bitteliten gutt. Som han sier, altså, hadde det ikke vært for at det var andre mennesker rundt meg, så ser ikke jeg på mat som mat. Det er et verktøy for meg til å bli og komme dit jeg er. Ja. Jeg kunne spist torsk og kylling 365-24-7, for det mat for meg er bare et verktøy. Men han har andre, han har jo barn og sånn han også, som jo krever at han skal ha liksom et litt annet forhold til det også. Så det blir litt den veien da. Det er et verktøy liksom i... Jeg tror kanskje det er vanskeligere å være på diet når man har den der, for jeg ser noen har et sånn, altså de opphøyer den der cheaten til en sånn der holy grail liksom. Og for meg som egentlig er veldig, jeg er veldig glad i å lage mat, så blir på en måte det å være på diet, er liksom, dette er ingrediensene du har til disposisjon i dag. Og da er det på en måte, vi spiser skikkelig god mat, altså. Skikkelig god mat med masse frisk. Man kan spise mye godt på diet. Det er ikke sånn at du må leve torsk og brokkoli. Jeg spiser torsk og brokkoli, det er ikke det jeg sier, men det trenger ikke være det 5 ganger om dagen i mange måneder. Nei, for der kommer du litt sånn inn på innsats og interesse kanskje også, fordi at det er veldig lett å lage de 5 boksene som er bare kokt torsk eller stekt kylling og tørrvis og frossen grønnsaksblanding. Det kan liksom alle klare. Men er det du spiste? Det er jo så helt jævlig. En del, ja. Jo, men jeg har gjort det selv. Jeg gidder ikke å stå og fikle i flere timer. Det har noe med interesse, men hvis du hadde som Alex her, liksom, hatt litt interesse for det da, og som Lise sier også, du kan lage innmari mye god dietmat. Og det kan man faktisk gjøre. Men da må du ha en litt annen innsats, så du må liksom gjøre det da. Og jeg kan på en måte, jeg kan stå hjemme til vårt 4 og lage en familiemiddag, jeg. Men jeg klarer å tilpasse den til meg da. Ja, ikke sant. Og det går fint, altså. Men det er litt hva man gjør. Mine barn var
rimelig dritlei kylling og ris og sånn. De som resten, begynner å spise litt mer kylling og ris nå enn de gjør resten av men nå er det sånn, nå har jeg vært kjempelat det siste året og spist egentlig bare det jeg vil. Men nå er liksom yngste som bor hjemme nå da, liksom, pappa kan ikke begynne å spise sånn som vi gjorde før da. Kan ikke begynne med det litt, for at hun merket jo også at det var jo bra for henne, ikke sant? Ja, ja. Hun er 17 da, så det er liksom, nå begynner det å bli litt sånn, kanskje vi skal begynne med det igjen? Ja, ja. Men det jeg er mer sånn, som Jay Kettler sa, I don't eat for taste, ikke sant? Ja. Som hun gikk seg, det er tool. A tool to get where I'm going, liksom. Ja, veldig god prat. Ja. Si? Skal vi si takk for i dag? Jeg tror vi har exceeded our time. Så jeg ventet på den matboksen min nå. Ja. Se, han begynner å bli mer og mer rastløs her. Begynner å få sånn blodår i panna. Ja. Men det var veldig hyggelig. Takk for at dere ville komme. Tusen takk for at, at vi ble spurt. Det er veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Så, og ikke minst super masse lykke til. Lykke til. Du må... Pass på så du får knipsa noen bra bilder av meg når jeg står på scenen. Og jeg skal komme og plage dere backstage med intervjuer. Kommer opp i trynet. Follow-up intervju backstage. Yes. Så ja, vi er der, vi. Er vi er her neste uke, du og jeg. Vi er nok her neste uke også, vi. Med nye gjester, kanskje. Ja, satser på det. Hva temaet blir, det vet vi ikke enda, men det synes vi liksom at folk også kan... komme med ønsker også. Er ikke det skjermen at du finner ut det underveis? Jo, nettopp. Og så er det litt av greia vi har tenkt. Det skal ikke være noe formelt i det hele tatt. Vi skal bare prate skit sånn som vi gjør. Ta det gjør. Litt sånn det kommer. Ja, og det som ruller inn når vi sitter der og da. Sånn som i dag. Ja. Så bra. Tusen hjertelig takk for at du kom. Over og ut. Veldig bra. Jep. Very, very good. Jeg synes det gikk veldig bra. Batteriet som tar slutt, nei, det er et eller annet som... Nå har vi tatt slutt, eller tar slutt.